om jeg har spennende nyheter til dere. Jeg er så spent at jeg kan knapt nok snakke. Ikke at det pleier å stoppe meg. Og enkelte vennebyen som påstår at jeg er skravlebøtte. Jeg skjønner ikke hvorfor. Ja? Hva slags spennende nyhet? Ja, det glemte jeg nesten. Kan jeg henge opp disse i vinduet ditt? Den tar ikke så mye plass, og jeg tar den ned for deg med en gang vi ikke trenger dem mer. Oi, et diskotek for barn! Å, mamma, får vi gå? Klart dere får. Det kommer til å bli et lysshow og en DJ og alt mulig. Å, skulle nesten ønske at jeg var ung igjen, så kunne jeg gå. Hei, Morten. Hei, Mia. Blir dere med til parken? Vil du ikke være med på et diskotek i stedet for, Jumpy? Nei, jeg vil spille fot... Disko? Hvilket disko? Diskoteket i rådhuset i kveld! Så kult! Akkurat det jeg trenger for å vise fram min strålende breakdancing! Se her! Hva var det som skjedde? Jumpy skulle vise oss litt breakdancing. Slapp av, Jumpy. Det går sikkert bra. Du, hvordan skadet han seg? Jeg tror de sa at han danset.